Da ønsker vi velkommen til dagens pressekonferanse om koronasituasjonen. I dag våkner vi til dystre nyheter om rekordhøyt antall nye smitter i Oslo, og om det høyeste rapporterte dødstallet i verden på en dag siden pandemien startet, med 10.500 døde. Og jeg tror vi alle sammen er utålmodige nå. Vi vil jo gjerne alle sammen se nedgang, og vi ønsker å se effekt av tiltakene. Smittetallene den siste uken er på nivå med uken før. Kurven har ikke steget like bratt som de foregående ukene. Det kan være en indikasjon på at tiltakene som nå er iverksatt har hatt effekt. Men det er for tidlig å konkludere på dette. Vi har likevel rundt 4000 nye smitter både i forrige uke og uken før. Og i Oslo og Bergen er en utsatt situasjon fortsatt. Smittetallene øker. I Oslo er det fortsatt stigning, men mindre bratt enn uker før. Tallene på sykehusinnleggelser øker. Det ligger nå 143 personer på sykehus med covid-19. 15 av disse er så alvorlig syke at de ligger i respirator. Det betyr at situasjonen fortsatt er alvorlig og usikker. Vi kan fortsatt risikere ukontrollert spredning av viruset og sprengt intensivkapasitet, sånn som vi har sett i mange andre europeiske land. Derfor kan vi ikke senke skuldrene. Østerrike har siden lørdag hatt det høyeste andelen nye smitta i verden. De har nå innført full nedstenging med påbud om å bli hjemme døgnet rundt, med noen få unntak. Tyskland er også i en veldig krevende situasjon, men kurven for nye smittetilfeller har stabilisert seg noe, men er fortsatt høyt. Dødstall og intensivinnleggelser øker. I Sverige øker smitten dramatisk, og dødstallene stiger igjen. I Paris blir noen smittet hver 30 sekund, og hver kvarter blir en person innlagt på sykehus med covid-19. Vi må jobbe sammen for å slå ned spredningen. Vi må følge reglene om karantene og isolasjon. Vi må holde minst 1 meters avstand. Vi må holde hendene rene. Og vi må holde oss hjemme hvis vi er syke. Vi må holde antall personer vi møter nede. Og ikke minst, vi må ta vare på hverandre uten å være nær hverandre fysisk. Det er en annerledes november enn det vi er vant med. Det er ingen morsomme julebord med kollegaer. Det er ingen store, hyggelige vennemiddager. Ingen store familietreff hos bestemor og bestefar. Tiendeklassingene vet ikke om det blir juleball. Og vi er hjemme store deler av tiden, og vi holder oss til våre nærmeste. Vi har alle fått hverdagen snudd på hodet siden mars. Men noen har fått større belastninger enn andre som følger av tiltakene. Jeg tenker på de som opplever ensomhet og isolasjon. Jeg tenker på eldre som savner mer kontakt med familien. Jeg tenker på studenter som bor langt hjemmefra og sitter alene på en hybel. Og jeg tenker på de som har mistet jobben og blitt permittert. Det er ingen av oss som helt vet hva som vil skje fremover. Hvorfor burde ikke smittetallene ha gått mer ned til nå, når det har gått en stund siden vi innførte ganske strenge tiltak? Ja, det er nok fortsatt litt for tidlig til å se den effekten, fordi noen av de strengeste tiltakene ble jo innført i Oslo tirsdag i forrige uke, og nasjonalt for litt over en uke siden. Og det betyr at tror nok at det vil gå en til to uker før vi egentlig begynner å se den fulle effekten av tiltakene. Men det at det stabiliserer seg kan være et positivt første tegn, men det er for sikkert, usikkert til å trekke noen endelige konklusjoner. Hvis vi ikke ser noe spesielt ytterligere nedgang de nærmeste ukene, hvor nær er vi strengere tiltak da, kanskje også nasjonalt? Vi er nødt til å ikke bare stabilisere smittetallene, vi er nødt til å få smittetallene ned, så hvis vi ikke lykkes med det, så vil det være behov for ytterligere strenge tiltak. Hva er det neste dere har i verktøykassa da? Ja, det er jo egentlig sånn at en ser jo det gjennom de tiltakene som er for eksempel innført i Oslo og Bergen. Og hvis vi ikke ser en positiv utvikling i resten av Norge, så vil vi jo ha behov for å gå i retning av den type tiltak også i andre deler av landet og i resten av landet. Så men dette er jo også noe som vurderes av våre folkehelsemyndigheter, kontinuerlig basert på den konkrete kunnskapen som vi har til enhver tid om smitten. Kanskje særlig i Oslo så har det jo vært en økning den siste tiden. Hvordan vurderer du situasjonen i hovedstaden nå?
Situasjonen i Oslo er fortsatt veldig vanskelig. Nå kommer det jo ytterligere innstramminger denne uken her, spesielt målrettet på den aldersgruppen som vi ser at det fortsatt er høy vekst i. Så det er jo all grunn til å tro at det også kan ha betydning, og det håper vi jo på, og at vi klarer å snu utviklingen i Oslo også. Men vi ser jo på samme måte som i Oslo, så ser vi også i Bergen, så ser vi også i resten av Europa at det er vanskeligere å få ned smitten i de store byene, og det vil kreve ekstra innsats fra innbyggerne i de store byområdene våre å få ned denne smitten. Burde Raymond Johansen innføre enda strengere regler i Oslo, mener du? Jeg mener at byrådet i Oslo har kommet med en samlet pakke på tiltak nå som er fornuftig utifra det som er situasjonen i tråd med de anbefalingene som de har fått. Nå kom det jo frem i går at enkelt hadde benyttet siste mulighet til å feste da, før den skjenkestoppen ble innført ved midnatt 9. november. Og at svært mange er smittet etter besøk på utested Gamla i Oslo sentrum. Hva tenker du om den situasjonen der? Det er selvfølgelig ikke bra i det hele tatt, men jeg må nok innrømme at jeg frykter at det skulle være mye mer av det. Sånn at mitt hovedinntrykk etter den helgen var at Oslos befolkning var veldig flinke til å følge rådene som ble gitt allerede før den helgen, selv om de formelt sett ikke trådde i kraft før tirsdagen etter. Og så er nok dette et unntak, og dessverre et unntak som også bekrefter det som vi vet, nemlig at i sånne situasjoner så kan smitten spre seg veldig lett. Hva tenker du om at enkelte velger å benytte kvelden til å danse tett når bare timer før man stenger ned på grunn av en alvorlig smittesituasjon? Ja, det er veldig uklokt, og det bør han ikke gjøre. Og her var det også smitte, og det får jo da smertelig erfare at da bidrar han til smittespredning, og det er ikke bra. Hvis vi nå ser de kommende ukene at smittetallene går ned, hva er det første dere ønsker å lette på? Ja, det er jo sånn at vi går mot jul, så det jeg tror vi alle sammen håper på, det er jo at det skal være mest mulig å ha den nærmeste familien hjemme til jul, og feire jul som mest mulig normalt. Det tror jeg står høyt på prioriteringslisten til veldig mange av oss. Utover det så er det jo tiltak som rammer barn og unge arbeidsplasser, som det er viktig å få lettet på når tiden er inne for det. Men det er også utrolig viktig at vi nå ikke gjør det for tidlig. Fordi erfaringene fra en del andre land er at hvis den senker skuldrene i den fasen vi er i nå, så kan vi veldig fort risikere en mye brattere smittekurve. Det ser vi blant annet fra Danmark at de opplevde, som nok har vært litt tidligere ute enn oss i denne andre bølgen. Mange tenker jo sikkert å reise hjem til jul fra områder der det er mye smitte, kanskje til kommuner som nesten ikke har smitte. Hvordan ser dere for dere at situasjonen kan være i januar, når mange har vært hjemme og kanskje tett sammen med familien? Ja, det er jo helt avhengig av både hvor smittesituasjonen er på det tidspunktet, altså når det er jul, og så handler det om at det ansvar som hver enkelt av oss har til å opptre fornuftig. Og det handler jo punkt 1 om at den ikke drar hvis den er syk eller har symptomer. Og punkt 2 at den følger de rådene som nå er gitt i en sånn situasjon. For eksempel at den er ekstra forsiktig, holder ekstra avstand, ikke bidrar til at mange mennesker samler seg, og så videre. Så der er det jo nå gode råd ute på Folkehelseinstituttet sine sider om hvis den skal reise i Norge fra et område med høy smitte til et område med mindre smitte, hvordan den bør opptre for å redusere risikoen for smittespredning. Men frykter dere at julefeiringen kan resultere i både at smitte spres over hele landet hurtigere, og at også kanskje mange eldre som samles med familien ender opp som smittet? Det er jo en fare for det hvis vi ikke tar hensyn. Men jeg oppfatter at folk i en sånn situasjon jo vil ønske å gi hensyn. Og det er jo grunn til å tro at morgen når det nærmer seg jul vil komme med enda tydeligere råd i en sånn situasjon, men da basert på det som er smittesituasjonen der og da. Og det er jo enklere å gi råd når man da er nærmere det tidspunktet der dette faktisk skal skje.